Da skal vi snakke om visjoner. Visjoner kan beskrives som hvilke muligheter finnes, og i hvilken retning skal organisasjonen gå. Visjoner skal skape entusiasme, slik at alle trekker i noenlunde samme retning. Visjoner legger ikke hovedvekt på det realistiske og operasjonelle, og det legger ikke vekt på entydighet. Men de kan uttrykkes og konkretiseres gjennom mål. La oss se på visjonen til HiOA. HiOA beskriver på sine nettsider, altså Høgskolen i Oslo og Akershus, beskriver på sine nettsider visjonen som at vi leverer kunnskap som løser samfunnets utfordringer. Og slagordet er ny viten og ny praksis. Kan vi si at dette sier noe om hvilken retning organisasjonen skal gå? Ja, det er i hvert fall sånn at det handler om kunnskap, og det handler om samfunnets utfordringer. Så det er i hvert fall at det er anvendt kunnskap vi jobber med. Skaper dette entusiasme? Tja, jeg vet ikke. Legger det hovedvekt på det realistiske og operasjonelle? Nei, det gjør vel ikke det i seg selv, kanskje. Legger det vekt på entydighet? Nei, men det gir en slags retning. Og kan det uttrykkes og konkretiseres gjennom mål? Ja, vi får se. Det er i hvert fall konkretisert gjennom noen verdier. Og her er utdrag fra disse verdiene, for det tok så stor plass på foilen hvis jeg skulle ha med alt. Og de sier at vi skal være lærende, nyskapende og mangfoldige. Gjennom vår kunnskap og våre erfaringer skal vi bidra til læring og fornyelse i utdanninger, sikkert i arbeidslivet, og hos institusjonen og den enkelte student og medarbeider. Vi skal altså bidra til læring og fornyelse i utdanningene våre og i organisasjonen hos den enkelte student og den enkelte medarbeider. Vi skal være nyskapende gjennom at vi driver samhandling på tvers av fakulteter og på tvers av høyskolen og arbeidslivet. Vi skal være nysgjerrige og bidra med ny kunnskap til morgendagens utfordringer. Det tredje kjerneverdien er mangfoldighet. Og av nøkkelordene jeg har trukket fram der, så er det at vi, siden vi er knyttet til hovedstadsregionen og den varierte befolkningssammensetning som finnes her, så er det rimelig at høyskolen skal jobbe og bidra med likeverd og forståelse. La oss se på en annen visjon. Her har vi en visjon som jeg har hentet på nettet fra Teglverket skole i Oslo. Det er en ny skole, forholdsvis ny skole. Og det de sier er at vi åpner dører mot verden og fremtiden. Ja. Hva skal vi si om dette? Det er også noe med mangfold. Det er også noe med fremtidens behov for kunnskap, og sier dermed kanskje noe om retningen og mulighetene. Om det skaper entusiasme er ikke godt å si. Det legger ikke hovedvekt på det realistiske og operasjonelle, vil jeg si. Og det er ikke helt entydig heller. Det kan sikkert uttrykkes og konkretiseres gjennom mål. Teglverket har også presentert noen verdier, på samme måte som Høgskolen i Oslo har. De sier vi skal være samarbeidende, kreative og kunnskapsbyggende. Og her har jeg også trukket ut noen nøkkelord.
Samarbeid er en forutsetning for å lære. Det er viktig i samfunnet, og det er viktig for det flerkulturelle og internasjonale arbeidet. På Tegnverket skal vi utvikle samhandlende elever som får det beste ut av hverandre gjennom samarbeid og kritisk tenkning, og elever som kan kommunisere godt og både gi og motta tilbake- og framovermeldinger. Det andre kjerneverdien er kreativitet. Og kreativitet og nysgjerrighet er sentrale kompetanse for økonomi, kreativitet og innovasjon, er sentrale kompetanse for økonomisk utvikling og utvikling i både kultur og politikk. På Tegnverket skal vi utvikle elever som er nysgjerrige og lærer seg å se utenfor rammene. Vi skal utvikle elever som er idérike, tar initiativ og kan omsette ideer til handling. Den tredje kjerneverdien er kunnskapsbyggende. Og fremtiden har bruk for arbeidstakere og samfunnsborgere som har kompetanse til å bygge ny kunnskap. På Tegnverket skal vi utvikle elever som reflekterer, stiller de gode spørsmålene og er bevisste prosessen frem mot målet. Og elever som evner å produsere ny kunnskap. Så dere ser at verdiene, samarbeidende, kreative og kunnskapsbyggende er verdiene for Tegnverket skole. Lærende, nyskapende og mangfoldige er verdiene for Høgskolen i Oslo og Akershus. Det er en form for konkretisering av visjonene som de to institusjonene har presentert. Visjoner er jo en form for mål. Og spesielt kanskje når omgivelsene er turbulente, så er det vanskelig å ha mål som ligger fast. Og visjoner kan på den måten være alternativer eller supplementer til operasjonelle mål. Et annet viktig poeng med visjoner er at det er et ledd i språkskaping, eller kommunikasjon eller kulturbygging i organisasjonen. Og når vi snakker om språkskaping, så snakker vi både om beslutningsspråk, atferdsspråk og systemspråk. Og alt dette er kulturelt betinget i organisasjonen. Det handler om om kommunikasjon og samspill. Og Monica snakket sist om modellmakt, og det er klart at i forholdet til å utvikle visjoner og utvikle verdier og ideer, så er det stor mulighet for å bruke modellmakt. Uten diskusjon av ulike interesser og forventninger, så kan det modellsterke overkjøre de modellsvake deltakerne. Og mottiltak mot dette er, som vi nevnte også sist, diskusjoner. Ja, og dette er det jeg hadde planlagt å si om visjoner. Og jeg gir dere også nå en liten oppgave. Hva er visjonen til din skole, og hva kommuniserer den?